Er du sikker på ikke det var 4,8? Ja, det er 4,75. Det er for høyeste 4,8. Mollema og Jesper Hansen. Kristoff sier det. Kristoff er bakre del av den rekka. Ja, det så ut som gul... Mollema legger seg ut og ikke har så mye mer å kjøre med. Og Jesper Hansen, kan du gjøre noe da? Ja, du, Johan, gjør en fantastisk jobb. Det er altså Paterski, det er Bjørn Tore Hoem, det er Chio Lek. Hvor er den gule trøya? Ja, jeg har ikke sett den. Hvor er den gule trøya? Han er borte. Han er borte. Den gule trøya er borte. Mark Demar klarte ikke å komme over toppen sammen med de aller beste. Det er Paterski som har fordel inn akkurat for øyeblikket. Polakken for CCC. Sitter en tidligere Milano Sanremo-vinner fra i fjor der. Gerald Schiolek for MTN Quebeca. Vi trodde han var forsvunnet ut av tetbildet en stund, men så kom han tilbake i utforkjøringen ned bakken til Valsmoen. Det er en arbeidshest, en hjelperytter. Paterski har jo fullført Tour de France blant annet. Han var 19. mann i fjorårets VM i Firenze. Kjørte bra i årets Stamford Gold Race. Det er Bjørn Tore Hoem. Alexander Kristoff, du har ikke lange biten opp. Skal du klare å henge på, da må du ta den svingen. Det er 1 kilometer igjen, og Kristoff med sine kjempekrefter kjemper opp. Der er Mark Demar i svingen og under seilet. Paterski kjører for sammenlagt seieren. Bjørn Tore Hoem er der for Sparebanken Sør. Reichenbach, Schiolek og Bognier. Skal vi få seier til et norsk kontinentallag på denne siste etappen? Det er Bjørn Tore Hoem. Men Kristoff har kommet opp! Alexander Kristoff er i ryggen på den tetgruppa. Det er 300-400 meter igjen. Og Marte Mar sitter foran hovedfeltet med Jesper Hansen. La oss få en fight nå mellom Alexander Kristoff og Gerald Schiolek. Vinnerne av Milano Sanremo 2013 og 2014. Fantastisk kjøring av Alexander Kristoff. Kristoff side om side med Gerald Schiolek. Dette er to sykkelstorheter mot hverandre. Og de kommer opp, og det er bare 100 meter igjen. Alexander Kristoff, han kommer til å vinne denne etappen. Overleget av Alexander Kristoff. Foran, det var drøkker, ja, Pien, drøkker fra Vanti, men samme kan det være. Schiolek blir nummer 3, Paterski 4, Reichenbach 5, Bilbao 6, Bjørn Tore Hoem nummer 7, Van Asbroek 8, Benatti 9, Liatær 10, og så har vi Mark Demar på en 13. Og det står 5 sekunder pluss. Da er det 2 sekunder for sent.